Gode landsmøte. Nå forventer kanskje noen at jeg vil snakke om at Trygve må gå tydeligere ut som den opplagte statsministerkandidaten han er. Men det tror jeg de fleste har fått med seg. Jeg vil i stedet ta dere med tilbake til bursdagen min i 2013. På bursdagen min i 2013 var den beste gaven jeg fikk på Senterpartiets landsmøte vedtak om gradvis innføring av skolemåltidet. Poenget ble bekreftet i nåværende partiprogram, og dette punktet må vi beholde, og nå skal vi i regjering for å gjennomføre det. For hvor lett er det egentlig å lære på tom mage eller med sukkersjokk av skolebrød? Vi må innføre et sunt skolemåltid til elever i grunnskolen fordi det virker. Kosthold er i ferd med å bli det nye klasseskillet. Et felles måltid gir trivsel og utjevner forskjeller. Fellesskapet rundt skolemåltid forebygger mobbing og bidrar til integrering. Skolen skal være en helsefremmende arena. Et organisert skolemåltid vil bidra til å oppfylle folkehelseloven, fordi god ernæring er forebygging. Sunn, enkel og god skolemat gir sunne vaner og matglede for alle. Mange skoler har prøvd det allerede, og forsøkene viser det samme. Elever, foreldre og lærere er fornøyde fordi organisert skolemat virker. Noen sier at noe må da hjemme få ansvar for, men alle kommer ikke fra ressurssterke hjem. Altfor mange barn har ikke spist frokost, har ikke med matpakke eller har med usunne, tomme kalorier. Alt har en pris. Skolemat vil også koste. Økende forskjeller, sosialt, økonomisk, men også ulikhet i helse, er dyrt for velferdsstaten. Enkel og sunn skolemat kan bidra til å forebygge dette. Jeg spør derfor, har vi råd til å la være? Senterpartiet vil løfte skolen, og skolemat må være et av tiltakene. Det er nemlig ikke lett å lære gangetabell eller bøye verk på tom mage. Næring gir læring.